Kampens første gule kort var kamp nummer 2, Juan Manuel Cordero Santana. Og Rebfold foretar sitt tredje spillbytte. Ut nummer 14, Ryan Domman, inn nummer 7, Emil Dajo. Thank you.
det gjør det definitivt. Tre bytter allerede, Christian. Hvorfor det? Ja, rett og slett fordi at vi må ha på friske bein, og vi tydeligvis har den cupkampen på onsdag satt seg mer i skrotten enn vi trodde, og dermed så må vi rett og slett ha på folk på banen som kan flytte beina. Hvordan synes du det fungerer så langt? Ja, nå det bedre, mye bedre, så nå vi litt på vei inn I kampen. Du spiller nummer 11, Ole Erik Midtskogen. Inn spiller nummer 3, Jon Anders Riise. Thank you.
Ja, Ole, du var på vei inn I dusjen da jeg stoppet deg her. Hvordan var du ute på matta? Det var tungt. Det var moro. Vi spilte en veldig bra første gang. Tørr og trille ball. Og... Så det ble litt tungt utover andre. Jeg har vært småsyk et par uker nå, så beina har vært helt ferdig. Mm. Raufoss involvert seg mer og mer nå I andre omgang. Hvordan skal dere stoppe den nå? Begynne å tørre å trille litt mer igjen. Ta over spillet som vi hadde I første. Bare tørre og ikke stresse. Da skal du få lov til å gå I dusjen. Takk. Kampens andre gule kort, han kan spille nummer 6, Frank Sebo. Siva stolt sponsor av Hammarkameratene, da klubben en viktig drivkraft I regionen. Kjøp bredbånd, strøm og fjernvarme av Eidsiva, så støtter du direkte opp om lokal aktivitet. Eidsiva, stolt kampsponsor. Neste match for Hammarkam bortekamp mot Skeid 5. juni. Ja, Markus, hvordan var du ute på det? Nei, det en jevn andre gang I hvert fall. I første gang styrer vi egentlig spillet og har mange gode muligheter. I andre gang blir det kanskje litt jevnere, og vi må legge oss litt lenger ned, men det ser ut til at vi har kontroll på kampen. Ja, hvor god kontroll har dere? Fordi Raufoss har involvert seg mer og mer nå. Ja, som sagt. Raufoss har trøkket oss litt mer de siste 20 nå. Det bare handler om å stå imot, så skal vi ta de tre poengene her. Hvordan magefølelsen da? Nei, den alltid god. Satser alt på 3 poeng. Thank you.
tredje gule kort går til halvplass nummer 10, Truls Jevne Hagen. Dagens tidsskuddtall her på Briskeby, 1720. Vi takker for oppmøtet og ønsker selvsagt velkommen tilbake til neste hjemmekamp. På Briskeby her lørdag 10. juni, da det Follo som motstander I postgrunnligan. Vi sees 10. juni, Follo som motstander her på Briskeby. Thank you.
kamp i Postkodeligaen her på Briskeby. I lørdag til finale. Follo motstander. Så ønsker Statens vegvesen alle en trygg tur hjem fra Briskeby. Husk bilbeltet, både bil og buss. Statens vegvesen. En jury har kåret dagens beste HamKam-spiller. HamKams beste spiller i dag nummer 10, Truls Jevne Hagen. Heder og ære, Truls Jevne Hagen. HamKam foretar sitt tredje spillerbytte. Ut spiller nummer 6, Frank Sebo. Inn spiller nummer 5, Marius Brattberg Lund. Marius, ikke noe tett på!
2-0. Vår sjette seier i sesongen. 19 poeng. Tabell topp. Og på vei ut kan du komme en liten foreløpig tabell ut fra kampen som har vært i Postbolig-liga. Takk skal du ha, Frode. Ivar Solli Rønning, du får gjerne å sette spikeren i kista der, og 2-0. Hvordan var det? Nei, det var deilig. Jeg føler vi har det beste laget gjennom hele kampen. Vi sliter litt periodevis på slutten i første, og samtidig midtveis i andre. Men det skaper sjanser, og i hvert fall jeg kan score et mål til. Vi kan gå mot supporterne deres her mens vi prater. Er Raufoss kommet mer og mer inn i kampen i andre omgang? Hva opplever du det? Raufoss er et godt lag. De er utrolig fysisk. Hele laget er oppunder 2 meter, så vi sliter litt i duellspillet, noe som vi ikke pleier å gjøre. Men vi står imot godt, held nullen igjen for 6,5-kamp uten baklags nå, så vi er solid. Hva er det som gjør at dere klarer det? Nei, vi er påskrudd, i hvert fall i dag. Så jeg har godt forsvar, god midtbanes jobbe sammen. Og så har vi en keeper helt bak her som er soleklart avdelingens beste. Så er dere ubeseiret fortsatt også, hvordan er det? Nei, det er godt. Vi skal fortsette med det. Grattis. Takk for det. Ja, hva sier du etter en seier som det her, Kevin? Det er en god følelse nå. Strålende gjennomført fra Ato, så nei, det er et kollektiv. Vi står sammen hele veien. Vi fører kampen, og vi kan score både 3 og 4 her i andre gang. I første gang så holdt du deg ganske rolig, men i andre gang så skriker du deg hes når Raufoss begynner å presse. Hva skjedde? Nei, altså det blir det å holde linjene hele veien. Og jeg ønsker at vi skal jage så mye som mulig, så vi ikke kommer bakpå. Og det de har er jo de lange ballene og andre ballspill, så nei, jeg synes vi løser det på en fortreffelig måte, og vi slipper ikke til noe. Kort til slutt, fortsatt ubeseiret etter 7 seriekamper. Hvor langt kan det gå for det HamKam-laget her? Nei, det får jo tida vise, men vi er solide, og vi sjette kampen vi holder nullen også, så det er solid. Grattis igjen med seieren. Takk, takk. HamKam vinner da, altså 2-0 hjemme mot Raufoss foran den ivrige gjengen bak meg her på Briskeby. Følg med på fotballdirekten når det begynner klokka 5 på Supersøndag. Den er så vidt i gang. Klokka 6 er det Brann mot Ålesund. Klokka 8 Vålerenga Rosenborg. Følg med videre på Eurosport.